miste 50 i IQ eller gå opp 150 kilo? Gå opp 150 kilo. Hæ? Det mitt svar. Skal du veie 220 kilo? Jo, men den kan gå ned igjen. Nei, den konstant. Både IQ og vekta konstant. Åh, det noe vanskelig. Hæ? Den konstant. Altså, du må bli værende på det. Jeg hadde gått ned i IQ, ja. Mm. Ja, hvis den ikke konstant, så hadde jeg også gått ned i IQ. Da kunne det vært det sammen, da. Ja, det sant. Så det ikke den ene av dem alt. Feit og smart og tynn og dum. Ja. Ha 10 barn eller tilbringe 10 år i fengsel? 10 barn. 10 barn, solklart. Konstant ha et familiemedlem på øret eller aldri snakke med noen i familien igjen? Latt. Konstant på øret, ja. En av tvillingene som ikke sier så mye. Silas. Ja, jeg er enig. Han prater ikke så mye.